God dagen alle sammen. I dag skal vi spille mer LCPD, FR, GTA IV, mod. I dag har vi Bob med oss. Det er han her. Det er Bob. Så planen i dag er at vi skal passe på øya her. Så jeg skal bare kjøre bort her, så snakkes vi der. Så skal Bob være med. Og så, ja. Jeg må bare si tusen takk for feedbacken på den forrige videoen. Det var helt sykt. 300 views. Ja, tusen takk for det. Så mange nok av masse nye episoder, så nå får dere det, så snakkes der jeg satt driten. Ok, da er vi fremme. Så planen i dag, vi skal ta en dagvakt i lag med Bob. Jeg tenkte passe på området her med politistasjonen. Meld oss på at vi kan komme. Så som jeg sa i stad, fy faen. 125 subs. Det er ganske ufattelig. Jeg har fått 1 sub til dagen, det vil si 30 subs den siste måneden. Jeg hadde aldri trodd at, mens han gjør det. Jeg hadde aldri trodd at jeg skulle gro så fort, så jeg må bare si tusen takk. Jeg er ganske takknemlig. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er helt sykt. Så jeg skal bare ta på klokka her, så jeg kan se hvor lenge jeg rekorder. Så to sek. Ok, da er vi i gang her. Skal vi se om vi får noen calls. Skal sette oss inn i bilen her med Bob. Kan jo være sist. Ja, meg og Bob kan nok ordne det. Skal vi se? Nei, kode 4. Ja, det er bra. Nei. Never mind! Da kjører vi der vi skal. Det man får call om at det er en person som er skadet, så vi skal gå og sjekke åstedet. Meg og Bob da. Åh, shit. Vi skal gå og sjekke hva som er problemet. Så forhåpentligvis skal Bob hjelpe oss med det. Hvor langt vekk er det? Er det over broet? Oi, det var et lite stykke da. Ja, setter gassen i bånd. Ja, det er nok grunn av Bob og donutsene. Kjørstrøy. Ja, som jeg sa. 125 subs. Jeg vet ikke hva jeg skal si, men takk. Forresten, han Kasper, eller Deluxia på YouTube, han har lagt meg ny YouTube-bakgrunn, så tusen takk for det. Han skal kanskje lage en ny intro også, så det blir nice. Ok. Da må vi snart med åstedet. Som meg og Bob kan hjelpe til her. Fy faen, jeg har kjørskill, så drifter som faen. Her er jo dem som faen. Bob gitt ikke vente. Hvor er det? Der vet du. Kom an, Bob. Når som helst nå. Ja, når som helst. Når som helst. Sånn, ja. Skal jeg gi han her førstehjelp. Regning med. Sånn vi får liv igjen. Ja, men vi får nesten killa en av... Bekill. Kaller på en ambulanse, Bob. Det. Ja. Så er det han klart det. Skal bare få tag i en ambulanse for han stikker av, og så er vi good to go. Herregud. Hvor ble bilen min av? Bak her, og herregud. Skal vi se, da.
Finn kan ha en ambulanse som kan hjelpe han. Jobb, logge inn. Chris, ambulanse, ambulanse, ambulanse. Da er ambulansen på vei, regner med. Hva er det oppdrag? Er Bob med oss? Ja. Og regning med at han blir reddet. Da er det oppdrag gjort. Ja, Bob gjorde ikke så mye annet enn å bare stå i veien. Men så hør. Vi får noe spennende på radioen. Så noen som flykter, ok. Noen blir med på det. Skal vi styre? Hvor er det her? Shit, jeg mistet. En grønn bil, altså. Nå vet jeg ikke hvor den kjørte. Åh, sorry. Jeg så ikke på veien. Jeg tror jeg mistet. Ble jeg nå? Han skal være i nærheten her, siden politifolk er søke ut, eller? Nei. Ja, det er det. Vi misser om vi har shots fired her på radioen. Men så... Masse oppdrag fikk nå, jo. Og får bare sette kjempe langt vekk i. Ok, flott. Det er rett ned i gata her. Kjører til åstedet. Har Bob med oss. Min Bob er awesome. Og Bob er... awesome. Da var han tilbake etter en liten teknisk feil, som han kaller det. Dessverre er ikke Bob med oss så lenger, men det må vi bare leve med. Og jeg bytta personen fordi, som dere ser, så Bob og Nils var ganske trege, så jeg valgte en litt raskert ut, kan du se. Fordi jeg gidder ikke å springe i 2 km i timen. Så, shit, jeg kjører på rødt lys. Ah, fuck it. Hva... Dette høres ikke lovlig ut. Skal bare sjekke hva som skjer her. Ja, tilbake som jeg sa, i dag har jeg tenkt å passe på trafikken. I dag så skal jeg være trafikkmann, fordi jeg har lyst, og jeg liker trafikk. Så, nå... Åh, jeg kjører på grønt lys, det er lovlig, det er det. Nei, det er ikke det. Bare lov til å kjøre på rødt lys. Så derfor må jeg stoppe deg i dag. Så, hva skjer her? Speeding, han kjørte alt for fort. Jeg skal ha lisensen hans. Jep, jeg skal sjekke den i databasen. Lage en god del trafikk her, men sånn er det. Åh, leg. Sjekke databasen her. Nå må jeg skrive av min nylige skrift. Angel Robert. Jeg trodde det var en gud. Er ikke det et jentenavn, da? Ja, ja. Ok, nå så på skreven her.
Audi RTS. Nei, nei. 1951? Han så jo faen ikke så gammel ut. Ok. Fine da. Ja. Jeg vet ikke om det er så lovlig, men jeg skal la det gå. Jeg skal la det gå. Men. Jeg skal gjerne bot. Bot. $40. Fordi du kjøper grønt lys, og du ser ut som en... dude. Nok om det. Yay, $45. Rik. Jeg tror... herregud, så mye trafikk det her. Sorry. Sorry. Hvem lørte det? Nå er en mann som skrek pipi. Vel å være en bil. Jækla bra. Fan amazing. Her har boomen spankt på det. Anyways. Fortsetter. Vi må se om vi får noen calls her. Subject. Shotfire, det er min favorittshit. Vær som er det, at vi er rett her også, så helge oss. Får litt action her. Jeg kommer sannsynligvis å daue sånn som jeg alltid gjør, men hvem bryr seg? Tilkalle FBI og backup for alt med en gang, sånn at jeg ser på daue. Sorry. Her. Så. Sjekk ut hva som foregår. Å nei. Hatt. Går ikke han å være politimannen med en hatt? Hvor er dette han? Har ikke sett dette sånn fake hål drit nå. Blir glad i meg. Nei, sorry. Ja, jeg tror det var fake hår. Ja. Damn. Det er kjent. Kjent når jeg minst er $400 på det, så det er jo en positiv ting. Kanskje det. Altså. Da må vi finne noe mer spennende å gjøre her. Må jo ha noe action. Nei. Bråk, nei. Nei. Drug deal. Ok. Det er spennende. Skal prøve å ikke ta av sirenen her, sånn at vi skremmer folk og vekk, så vi skal liksom prøve å komme inn litt rolig der. Later som at de ikke ser oss. Ok, det var den roligheten. Å nei, jeg trenger backup. Kom her, din fucker. Shit. Åh, spring den jævel! Åh, kom an! Herregud! Det er fluer! Jeg har aldri hatt merke det, så nå er backupen her, flott! Ikke skyt teammate og vinne den jævlen. Flott. Jeg ble overrasket at jeg faktisk ikke døde den gangen. Ja, ny. Åh, det er Bob! Jeg låner bilen en Bob. Ja, jeg tror ikke Bob bryr seg anyways. Det er bare Bob. Jeg kjører for jeg ble i det her. Jeg gjør ikke det. Denne ved... Fucken er du. Du kom i fengsel. Du. Kom an, kjære. Ut med deg. Du, hva er det du holder på med, mann? Herregud.
du har ikke lov å bare... Du skal liksom stoppe når du ser at jeg kjører inn i deg. Det var totalt din feil. Nå skal du i fengsel. Jævel. Du er så fucked. Åh, Bob er jo der. Er Bob med? Hallo, Bob. Sorry, Bob. Kunne ikke svare. Jeg må se. Jep, jeg tror det var det for denne. Sorry for at jeg har bare gjort mye dritt, men... har hatt litt dårlig tid i det siste. Men gi meg nok feedback om dere vil at jeg skal fortsette dette, eller hva jeg skal gjøre. Jeg prøvde multiplayer med han GTA Eve King, men spillet hans krasjer, og han gidder ikke å installere på nytt sånn at jeg kan fikse det. Men uansett, gi meg feedback om jeg skal fortsette eller ikke, så... ja, peace, snakkes, mø, hallo.